Honda CR-V har kommet til Norge som hybrid, og det har vi ikke sett fra Honda CR-V før. Ganske stilig at de lager det. Veldig lik en vanlig CR-V, men du mangler noen liter bagasjeplass. 64 liter er det vel, og det merker du egentlig ikke så mye til, for det er under gulvet du stort sett mangler det, og du har fortsatt nesten 500 liter igjen med bagasjeplass. Tilkobling her for 12 volt har du også. Nydelige forseter. Førersetet er elektrisk, mens passasjersetet er litt mer manuelt når det gjelder innstillinger. Flott materialvalg, ganske bred og stilig kupé. Veldig, veldig godt dratt i denne bilen. Ganske artig gir her. Man drar ned her for å få den i revers. Da kommer ryggekamera på. Og så setter man i neutral hvis man vil ha neutral, eller D for å få den i drive. Og P for å parkere. Morsom gir. Interiøret i Honda CR-V hybrid er litt annerledes enn i Toyota RAV4 hybrid. Blant annet girsystemet her. I Honda er det også varme i rattet. Det er en egen knapp her sånn. Her blir hele rattet varmt. Veldig deilig. Head-up displayet er da denne plastsaken her. Der vinner vel sånn sett Toyota litt med ekte head-up display da. Men det er jo fint at Honda også har fått head-up i CR-V. Selve den skjermen her, det blir litt sånn smak og behag hva man liker best. Men det er touchskjerm i begge biler. Begge funker bra. Denne er også veldig stillegående. Den har ikke sånn decibel-måler og kan plassere det perfekt i forhold til at det skal bli helt likt på alle biler jeg tester. Men min personlige oppfatning er at det er veldig stille og rolig inne i kupéen her. Og det er kanskje et sånt ørlite knepp mindre her enn i RAV4. Så det som egentlig spørsmålet blir er jo hva man trives best med av utseende. På følelsen her inne så føler jeg på en måte at, jeg vet ikke hvorfor da, men jeg føler det er litt bredere her enn i Toyota. Bakom rattet her så er det noen padler, og de kan øke regenereringen eller redusere regenereringen. Så det er sånn sett ikke, skal si, noen gears bak sånn, men spaker som reduserer nivå på regenerering. Nå er regenerering helt av, og så kan du ha det 1, 2, 3, 4, ja, 4 trinn med regenerering. Selve setet som jeg sitter i, det er veldig komfortabelt.
Det er ikke kjøling her, men ellers er det like mange justeringsmuligheter her som i RAV 4. Ligger godt på veien. Komfortabel bil det her. Baksetene er også komfortable i Honda CR-V. Vi har knapper i hver sidedør til setevarme, så ytterseten har varme her. Det er 2 tilkoblinger til USB, og klumpen i midten på gulvet er ganske lav. God kneplass selv bak meg selv, kanskje litt spiss knevinkel. Men hodeplassen, den er veldig, veldig god på tross av at det her er et panorama glasstak. Interiøret i bilen liker jeg veldig, veldig godt. Hvis du vil teste ut en Honda CR-V hybrid, så stikk innom Honda-forhandleren din.